Det er ingen deler av året hvor det er så lett å finne bilder i naturen som minner oss om Guds storhet, som nå når sola kommer tilbake og det er slutt på mørketida. Solen og senere våren, den gir glede og optimisme. Det finnes mange salmer i salmboka som bruker det bildet om solen som står opp. Bildet på Jesu oppstandelse på påskeaften, på påskedagen. Men også et bilde på den nåde som Gud møter oss med hver dag når vi får en ny dag. Vi opplever mange ganger i media at det er strid rundt kirken. Det diskuteres en rekke tema som kanskje ikke angår den enkeltes gudsforhold, men som er med å skape uro likevel. Da er det noen gang godt å kunne stoppe opp ved det enkle. Gud har kalt oss til å være Jesu etterfølgere. Det kan vi være alle sammen i de sammenhengene som vi er i og som vi tilhører. Da disiplene diskuterte hvem som skulle sitte ved siden av Jesus i himmelen, og hvem som var den største av dem, svarte Jesus at den største er den som tjener sine medmennesker. Den som tjener, den er størst. Derfor passer salme 800 i salmboka fint på en dag hvor man har kunnet glede seg over sola som står opp om morgenen. Den finnes i salmboka i to utgaver, på bokmål og på nynorsk. Og den nynorske utgaven er oversatt av Haldis Moen Vesaas, og jeg synes den klinger veldig fint. Når dagen atter svenner sin lysfaum over jord, vi lyfter våre hender mot deg, vår konge stor. Hjelp oss i dag å vandre på sannings faste veg, og gjæra godt mot andre, med hjarta vendt mot deg. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Ha en riktig god helg. Hjelp oss i dag.